Fuck, spawner med en pistol. Jeg spawner med hagle i hendene. Jeg husker det var noe loot og crap rundt her. Jeg plukket opp shotgun-moden nå. Hvor? Du plukket noe sist, du. Ja, men det kan hende ut bort det. Forresten, det er folk bak den døra, så jeg hiver masse, masse sånn gassgreier der fremme. Ja, dit i øyeblikk, så jeg sjekker om inventoren er rett der. Da sprenger jeg til helvete med de, da. Ok, greit. Titanium parts. Pipes, what the fuck? Jeg har ikke funnet det før. Hvor fant du han? Her inne? Shit! Hva fuck gjorde jeg der? Tulling! Hva faen gjorde jeg der? Gikk vi ut døra? Seriøst? Oh my fucking god. Hvorfor? Det var en steak hvis de en gassvegen er tilbake på plass igjen. Det er de nok. Fett da. Spennende, hva faen er minnet til en gullfisk? Er det her din? Nå, ikke kom til, ikke kom til meg, dammit. Og jeg hopper på å gå ut der. Er det her din? Ja, den døren er jo ikke mulig å åpne. Er det ikke det? Nei. Åh. Vi ser ned vi. Fuck it, da skal jeg skyte, ja. Vent da, kanskje vi får bruk for de senere da. Se. Jeg trenger de nå. Nah, need to look for another way in. Ja, vi må finne en annen vei inn. Det er sikkert oppe, der du lar de eksplosivene. Eller her? Ah, shit. Nei, vi kan åpne det her en døra bakfra. Ja, her kommer de. What? Akkurat der du plasserte skyte gasstankene. Ingen støttrenger. Sånn. Sånn. Er du det? Ja. Asså, det er fett og mørkt. Seriøst? Dobbel headshot der. Am I bitch? Heavy duct tape. Hvor? Bak deg, til høyre. Bak, nei, gå litt til høyre. Frem mot høyre. Du ser alltid til venstre når jeg sier høyre. Oppå der, Logan. Hva? Ligger ikke der. Ok, og deg panta. Oi. Ikke jo lurt opp i helvete, han sprengtes framfor meg. Hva med meg? Ja, jeg merket det. Vet du hvor vi skal? Ja, vi ser et trepp. Denne gangen leder jeg veien, jeg tror ikke det. Åh, motherfucker! Der. Det er vel 10 på firearms. Hæ? Jeg skal fikse haglommet i full fart. Oppgradere den. Da skal jeg åpne døra og få oss begge drept. Nei. Hva er det for noe? Pride shotgun mod. Oi, nice! Det er sverdet. Har et sånn area of effect opplegg. Jeg kan treffe flere samtidig med samme svingen. Nøkker. Jeg bruker Pride Shotgun mod, jeg. Ja, det har jeg hatt en liten stund, jo. Ja, jeg har hatt den, men jeg har aldri brukt den før. Nei, jeg hadde den på hagla. Hvor mye helvete er du, din kuk? Jeg er så bra med den, egentlig. Jeg så ingenting annet forskjell. Hadde den på hagla. Du gjør litt sånn ekstra damage i tillegg. Ok, se der. Jeg tok en dobbelt headshot der. Og så kan du få et sånn mod på burst-rifler også, som sjokker de. Ok. De får strøm i seg når du skyter. Og se der. Damaging heavy pistol. Jeg sa jo det skulle bli sånn en hunting-killing pistol-opplegg. Fann, jeg tok navn. Flimsy heavy bacon. Ingenting der inne. Død. Satan. What the fuck skjedde med de her? De sprengtes bare. Seriøst? Ja. De sprang frem og så... Åh, crap. Der var to til venstre og tre framfor oss. Oi. Så du han fikk sjokk? Jeg tok han med ett jævla skudd med halvblod. Seriøst? Ja. Shit. Og det var en sånn stor fyr. Jeg forstår at han siste her ikke ville komme frem.
Det er det som skjedde med resten. Han bare så alle kompisene hans bli drept. Det her var et labyrintområde, det er jo. Kan åpne her. Ah, fan det var into Dr. Rube. Vi må sikkert gå ned da. Check the gate. På. Da må vi sikkert ned. Det er ikke noe annet vei, altså. Jeg har bare et skudd igjen på halvblommet. Ikke gøy. Jeg tror jeg skal spare den til en sånn stor fyr. Jeg har pistolen min, og... burst rifle. Vent litt, her ligger en racer mod. Det hørtes veldig artig ut. Sikkert akkurat som barbed wire, bare mer bleeding damage. Muligens. Hvor er det bloody thing? Ok, ikke her. Vi tog vi området. Ja. Yes. Jeg måske ikke inn der heller. Jo da. Jaha. Hvor da opp? Hæ? Vi gjøk her. Ah. Se der, ja. Med et par tanker og greier. Og det der var døra jeg snakket om vi kunne åpne fra innsida. Fjerne den jævla pipa. Ok. Og kaboom. Jeg fant en dør her. Ja, jeg fant en større dør. Hva da? Og ikke... lol. Og så sikkert en zombie rett rundt hjørnet med en gang du kommer inn. Sikkert. For du... Nei, ja, det er en pirot her. Hva er det? Frank Serpo? Du din jævel. Dere skjøt oss. How did you get here? Did he bring you? What? Fuck no. That bastard doesn't think about anyone but himself. Fuck, listen to me. Damn you, Serpo. Okej, ut härifrån. Så blir det alltid en kortare väg ut än in. Ja, men det är för att vi aldrig har öppnat alla dörren. Ja. Ah, så där. Lite kortare väg. Pittligt. Det är sån Skyrim-syndrom. Ja. Alt vært kjedelig hvis vi måtte finne hele veien tilbake igjen. Ja. Det er en smule. Oi, åpner du den? Vi har jo gjort det før, det var bare drit der inne. Ja, men det har sikkert kommet noe nytt. Heavy brass knuckles. Ah, ok, da er det noe nytt. Bare det at det fortsetter drit mest sannsynlig. Ja. Her ligger det secret files. Dangerous heavy brass knuckles. Kalu? Secret files? Ja. What the fuck? Og der! Der, ja. Yes, yes. Au. Ta opp stigen. Irriterer meg at han ikke bare kan klatre når jeg går i stigen. Så må jeg ned stigen. The fuck. Prøv ikke det ned å dø. Jeg holder på. Vi får se, halvveis, halvveis, ja. Find Frank Serpo. Kill. Her er en til mod. Det var rifle mod. Rifle mod? Pride rifle mod. Jeg hadde Pride shotgun mod. What a... Fikse full fart. Sånn. Og jeg kan oppe det der haglet, ja. Sånn. Jeg tipper den på toppen. Hvem vi leter etter? Serpo. Serpo. Ja, der er han jo. Ser du? Fuck all. You know that, right? Se, der står han. You killed Hardy, which makes you a dead man walking, mate. Fucking dead man! Walking! Oh, please.
You're worried about that fucking idiot? Jesus Christ. Listen, it's better him than you. You use me like a lab rat, Serpo. Take a look around. Do you really think this shit is gonna sort itself out? You're calling for another chopper, you understand? Because if you don't... Another chopper? You fucking... Goodbye, Serpo. Just take a look at yourself. You fucking kidding me, mate? The rage. The fury. How do you know what's happening to me? Harlow, it's the same as you. You didn't know that, did you? Yeah. She went to the quarantine zone. Was planning on using a boat to escape. Get away with what? She was gonna turn the World Health Organization? Really? There's a vaccine? Where is it? She's got it. And if you want it, we'll settle up sooner or later, Serpo. Oh, I thought you said that. Nah. Hey, I'm at the fort. Aww. Looks like a great place to hide out. Come on over. God fucking damn. How what? Well, add to the Viva zombie. Oh. Och där är game färdig. Nej. Ja, ah, det. Men vad fan skedde med dig? Ja. Oh. Ja. Du har tråkig igen. Ja. Du har ett riktigt problem. Det är som... tror det är 15 flaskor nu. Om vi ju klarar att gå på i stund. Om jag står upp och där trött med igen. Uff. Får öppna inventory och så... Yes! Jag fick droga en till. Fy fan. Ja, där tror jag igen. If Serpo fucking double crosses us, I'll make him sorry he was ever punishable. Ja, kan jag food? Since I can't take you out of the... Oj, så vi säljer ting. Vilken circle. Eller vad den heter. Det gör väldigt ont att trin. Alltså, det bakover på ryggen på i trapp. Kanske. Gör det ont? Så det. Det borde göra ont. Mm. Fan. Oh, ja, du trader med den här folk. Ja. Lightning fast auto rifle. Since I can't talk you out of it. Marvin, I'm sorry but I couldn't find Sylvia. Since I can't talk you out of it, please be careful. If you die, there's nobody to protect us. Bra du tänkt på mig, bitch. You're just gonna leave, sir. I have to leave Serpa here. I need you to watch. Don't worry, I'll stay on top. Ready to go down. Enter quarantine zone and find a boat at the docks. If Serpa thinks not. Let's show Connor. Nice. Serpo, fuck you. I'm not. 7388 damage på riflen jag fick. Du har inte 12000 med. Vad är det uppgraderat? Nej. Seriöst? Yeah. Du får bara be dem. Det är på rocket launchern då. Ja. Sån där. Då har jag bara 30 alkohol igen. Det kostar 22500 upp av det här riflet en sista gång. Shit. 22000. Kan jag stå med banken utan att tryn? Ja. Prøv. Tror det går. Nej, jag kan inte uppgradera. Eller jo, kanske. Nej, jag kan inte uppgradera tingen. Kan jag... Shock rifle mod. Så. Strong wakizashi. In town. At least they can't take that away. They can't. Oh man, wakizashi. Där dotta ut av banken. Ja, bland annat. Mm. Bland annat så ser jag. Rescue Carlos, det är sidequest vi har. Åh, det är långt norr. Men det vi kan göra, vi kan fast travela till
Fergekaj och gå därifrån. Det är mer raskare. Där. Okej. Pinai Ferry. Men nu blir ju allt... Allt går min på bortkastet då.